vite vi eier? I så fall, hva jeg? En gammel boks med lyse kniplinger? En stålampe gul med skjermer fulle av små blomster? En lyseblå kjole i brokadestoff? Fra vi nokså små tillegger vi tingene vi eier noe som går utover deres fysiske kvaliteter. Gjenstander kan kommunisere noe til andre, og kan fungere som en forlengelse av oss selv. Arvestykket blir stille tidsvitner til en verden som stadig er i forandring. Samling av eldre gjenstander er som en utstrakt hånd fra fortiden. En fysisk link mellom meg og en tid som er forbi. Når mine fingertupper berører tingene, kan jeg reise gjennom tidligere århundrer. Det som i utgangspunktet var en hobby, er blitt en slags livsstil. Det handler mye om å lete, finne, organisere og kategorisere. Alle de eldre eiendelene mine er nærmest blitt en del av meg selv. Jeg håper derfor at en liten bit av min person, mine tanker og mine drømmer skal kunne bevares i tingene. På denne måten vil jeg kunne møte hun eller han som en gang vil overta eierskapet. På samme måte liker jeg å forestille meg at det er noe igjen fra de forrige eierne. Hvor har tingene vært før de kom til meg? Hvem dro på dans med min grønne og sorte kjole? Hvem danset hun med? Hva skjedde egentlig etterpå? Min tingverden er svært annerledes enn hos mine bekjente. Tingene mine har sett og opplevd mye. Tenk bare hvis de kunne fortelle sin egen historie.